Vel møtt til en ny sending her fra oss i WebTV Norge, og ansvarlig denne gangen også, det er Anders Helge Myhren. Ja, så skal vi snakke litt om skapelsen, intet mindre. Og dette her, det ble jo en bibelhistorie, egentlig. Det ble en bibelhistorie. Men før jeg starter med noe som helst, så må jeg justere litt på webben her. Det var litt skaktig da. Ja, det er sånn vi gjør det her på Berget. Men nå ble bildet perfekt, ikke sant? Ja da, jo, nå skal vi starte med skapelsen og det gamle testamentet. Og til å hjelpe meg så har jeg... Nei, jeg har ikke det. Men jeg har den. Den her. Det er bibelhistorie. Som vi hadde på folkeskolen i sin tid, det er jo bare 70 år siden. Og denne her er det mange som kjenner igjen, av dere som er litt eldre, og har litt livserfaring. Det er viktig med litt livserfaring når du underviser. I tillegg til hva som står i Guds ord. Kjenner du til Augustin? Han var blant de første kristne. Han var blant de første kristne. Vet du hva han sa når det gjaldt Guds ord? Vi skal legge vekt på hva Augustin sa. Han sa når det gjaldt Bibelen. Fasthet i det sentrale. Frihet i de perifere. Og kjærlighet i alt. Det var helt topp. Det var Augustin. Det kan ikke sies bedre, egentlig. Ja da, nei, nå starter vi med en ny serie, faktisk. Og dette her er bibelhistorie som alle slags menigheter kan ta til seg. Og tenk på Augustin når du ikke er helt enig da. Men i det mest sentrale er vi alle enige. Og det er en spesiell dag i dag er det langfredag. Og 20. mars 2024. Ja. Det er en helt spesiell dag. Og så har du i morgen, det er lørdag, og så har du søndag. Påskemorgen slukker sorgen til evig tid, og det er Jesus oppstandelse. Ja, som han Augustin sa her, fasthet i det sentrale. Det er det mest sentrale du kan preke om. Det er hva som skjer. På langfredag. Også på søndagen, Jesus ståelse. Også på lørdagen. Det er ikke tilfeldighet av noe av det. Lørdagen, det er jo sabbatsdagen. Så mange ganger kan en jo tenke, ja, kunne han ikke ha vært på korset på en tirsdag? Eller på en onsdag? Neida. Dette her er nøye. Det måtte bli på en fredag. Det måtte bli på en lørdag. Det måtte bli på en søndag. Tre dager. Men nå skal vi altså gå tilbake til skapelsen.
Og jeg har jo sagt mange ganger, hvis du har problemer med mange av disse miraklene som kommer på løpende bånd, kan du si, så skal du bare se på universet. Ja, i dag har du jo de beste teleskopene du kan tenke deg, som ser ut i verdensrommet, og der ser du under på under på under. Øst fra vest, nord til syd, under på under på under. Det er ingen ende på universet på mange måter. Og det er ingen ende på Jehovas alder heller. Han har alltid eksistert. Ja, jeg har jo valgt å kalle min Gud og vår Gud for Jehova. Ja, det er på hebraisk. Men du kan også si det på gresk. Da blir det Javé. Ja. Og så er det andre som sier Fader. Men Fader kan aldri bli et navn, men det er et uttrykk for noen du ber til. Så du må ha et tillegg, egentlig, til Faderen. Akkurat som du må ha et tillegg til Sønnen. Det er han som Jehova har født. Du må ha et tillegg til Sønnen. Du må ha Jesus Kristus også med der. Og så har du den Hellige Ånd som er kraftkilden til disse to. Derfor kunne Jesus si når han var her, Guds rike er kommet nær, eller Guds rike er inni dere. Det er den Hellige Ånd som utgår fra Jehova og Jesus Kristus, som er inni dere, tenk på det. Den Hellige Ånd er inni oss. Men nå skal jeg starte Det Gamle Testamentet. De bibelske fortellingene om verdens skapelse og de første menneskene. Er interessant. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Jorden var øde og tom, og det lå mørke over de store dyp, og Guds ånd svevde over vannene. Da sa Gud, bli lys, og det ble lys. Så gjorde Gud en stor hvelving, som han kalte himmel. Og han samlet vannene til et sted, og det tørre land kom til syne. På jorden lot Gud vokse fram gress, planter og trær som bærer frukt. Så lot Gud sol og måne og stjerner lyse over jorden og skille mellom dag og natt, tider og år. Og Gud skapte alt levende som de yrer av i vannet, og fuglene som flyr under himmelen. Og Gud skapte alle slags ville dyr og fe, og alt som kryper på jorden. Fantastisk skapelse, du. Og dette kom i tur og orden, da. Og så skapte han noe viktig mot slutten av skapelsen. Så sa Gud, la oss gjøre mennesker i vårt bilde, og de skal rå over fiskene i havet, over fuglene under himmelen, og over alt som lever på jorden. Så sa Gud. Jeg tar det om igjen. La oss gjøre mennesker i vårt bilde, og de skal rå over fiskene i havet, over fuglene under himmelen, og over alt som lever på jorden. Så skapte Gud mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han det. Til mann og kvinne skapte han dem. Adam var den første mannen, og Eva var den første kvinnen. Og Gud velsignet dem og sa, «Vær fruktbare og bli mange, og fyll jorden og legg den under dere, og gå over fiskene i havet, over fuglene under himmelen, og over hvert dyr som rører seg på jorden.
og jeg gir dere til føde alle urter som sår seg, og alle trær med frukt. Og Gud fullendte verket sitt, og han så alt det han hadde gjort, og det var såre godt. Dette her kan du lese i 1. Mosebok 1. Her står det. Ja, dette her gjorde han på 6 dager. Og så hvilte han på den 7. Står det i Bibelen. Hvilte han på den 7. Så er det mange som spør, ja, disse dagene må vel vi ikke ta helt bokstavlige da. Han har vel brukt lengre tid enn akkurat disse dagene. Og de tror jeg også da. Selv om i Bibelen så står det det at solen gikk opp og solen gikk ned. Så det virker jo nesten som han gjorde det på 6 dager. Men det er ikke den store tingen. Men i hvert fall så forteller Bibelen det. At skapelsen skjedde på 6 dager. Og det er litt dumt også å ikke være enig med Bibelen da. Så hvis vi skal undervise, så må vi nesten si det at det er 6 dager. Og så hvilte han på den 7. dagen. Selv om det er mange som tror at menneskene ble skapt for 10 000 år siden, eller 12 000 år siden. Men så var det den nettetavlen da vi har i Bibelen, vet du. Der står det 6 000 år. Hvis du regner i fra den. Da er jo alt såret godt, og en annen ting er litt viktig å ta med seg da, det er det at Gud skapte menneskene fullkomne. Der var det ingen synd. Der var det ingen synd. Og så sier han til Adam og Eva, vær fruktbare og bli mange, og fyll jorden, og legg den under dere. Så der, før syndefallet, sier Gud, Jehova, til Adam og Eva, at de skal skape flere mennesker. Ja, vær fruktbare og bli mange. Og det er klart, de gjorde jo det ganske fort. For de hadde tiltrekningskraft mot hverandre og for hverandre. Så de drev på der og skapte mennesker. Ja, men de forteller ikke Bibelen noe om. Men gjennom den setningen der, vær fruktbar og bli mange, så må en jo anta at Gud ønsket at dette skulle skje med en gang. Og du vet også det med denne kjønnsdriften, den var jo til stede før syndefallet også. For kjønnsdrift i seg selv er jo ikke synd. Det må være i forskjellige skapte former da. Det må være trofast mot hverandre. Så jeg tror Guds sønner og døtre, som Bibelen forteller om, de er i himmelen i dag. De hadde ikke synd i seg. De ble skapt i tur og orden, eller født i tur og orden. Og når de døde, så reiste de tilbake til himmelen, kan du si. Ja. Fordi de hadde adgang der, når ikke de hadde synd i seg, vet du. Ja. Men de var også selvfølgelig i Edens hage. Hvor lenge Adam og Eva og disse sønnene og døtrene var i Edens hage før syndefallet kom. Det vites ikke. Det vites ikke. Men noen sier faktisk 7 år, altså. Og jeg vet ikke hvor de har tatt det fra. Men de kan godt være 70 år, og de kan være 700 år. Ja. Det kan godt være de. Og hvis det var 700 år, vet du, så ble det ganske mange sønner og døtre ut av det. Men så er det jo noe med det igjen, da ville jo de også gjerne ha barn etter hvert. Da måtte de jo skape barna
med søskene sine, ikke sant? Men jeg tror når det gjelder dette her, før syndefallet, så var de rene. Ja, og avkommet ble fullkomment. Uansett. Du vet, vi leser i Jobbs bok at Guds sønner kom foran Gud Jehova, sammen med djevelen, faktisk. Og de hadde audiens der. Ja, så det er klart, Guds sønner, de levde i beste velgående, de. På den tida. Men ikke på jorda, for der var det synd og spektakel, men inn i himmelen. Inn i himmelens saler var de, og er fremdeles. Men så leser vi også det at Guds sønner og døtre kom ned fra himmelen og krysset seg med menneskene. Ja. Og da var det overud med syndefrie sønner og døtre. Noen av de, men de fleste var sikkert igjen i himmelen. Og som ikke tog den turen ned til jorda. Men noen gjorde det altså, og krysset seg, og de ble et avkommet av det, og noe avkommet ser du den dag i dag, vil jeg påstå. Men nå går vi altså over til syndefallet. Gud plantet en hage i Eden mot øst. Denne hagen er blitt kalt paradiset. Her lot Gud alle slags prektige trær vokse opp, og midt i hagen sto livets tre, eller du kan sånn si livsens tre, og treet som gir kunnskap om godt og ondt. Og Gud satte menneskene i Edens hage til å dyrke, og vokte den, og han sa, dere kan fritt ete av alle trærne i hagen, men av treet til kunnskap om godt og ondt må dere ikke ete, for den dagen dere eter av det skal dere dø. Slangen var listigere enn alle andre dyr, og den sa til kvinnen, har Gud virkelig sagt at dere ikke må ete av noe tre i hagen? Du vet det, djevelen, han har ingen kropp. Så han må skape seg en kropp her nede, eller gå inn i en kropp her nede. Og i dette tilfellet så gikk han inn i en slanges kropp. Så det er ikke slangen i seg selv som er listig, men det er djevelen i slangen. Har Gud virkelig sagt at dere ikke må ete av noe tre i hagen? Kvinnen svarte, vi kan gjerne ete av frukten på trærne i hagen, men om kunnskapets tre har Gud sagt, et ikke av det og rør ikke ved det, for da skal dere dø. Slangen svarte, dere skal slett ikke dø, men Gud vet at på den dagen dere eter av det, skal dere bli som Gud til å kjenne godt og ondt. Da så kvinnen at treet var vakkert og frukten god å ete av. Så tok hun av frukten og åt, og hun ga sin mann med seg, og han åt. Men da de hadde gjort dette, ble de redde. Om kvelden hørte de Guds røst, og de gjemte seg mellom trærne. Da ropte Gud på Adam og sa, «Hvor er du?» Adam svarte, «Jeg hørte deg i hagen, og da ble jeg redd og gjemte meg.» Gud sa, har du et av kunnskapstreet? Adam svarte, kvinnen som du ga meg, hun tok av frukten, og jeg åt. Gud sa til kvinnen, hva har du gjort? Hun svarte, slangen lukket meg, og jeg åt. Da sa Gud til slangen, forbannet skal du være blant alle dyr på jorden. Jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom din ett og hennes ett. Den skal knuse ditt hode, men du skal såre dens hæl. Til Adam sa Gud, i ditt ansikts sved skal du ete ditt brød, inntil du blir til jord igjen, for av jord er du tatt, og til jord skal du bli. Så drev Gud menneskene ut av Edens hage,
og han satte engler med blinkende sverd til å vokte veien til livsens tre. Dette står i 1. Mosebok 3. Det gjør det. Ja, og da ble øynene åpnet, står det, og kunnskapen kom inn, altså. Men det kom også noe annet inn, nemlig synd. Menneskene ble forandret, rett og slett. Vi tenkte annerledes, vi ble egoistiske. Og legg merke til det står her, så drev Gud menneskene ut av Edens hage, og han satte engler med blinkende sverd til å vokte veien til livets tre. For det står faktisk det at hvis ikke Gud hadde gjort det, altså stengt for livets tre, så kunne menneskene ete av livets tre fortsatt. Og selv om de hadde syndet seg, så kunne de leve evig. Men Gud ville ikke at de skulle leve evig når de hadde syndet seg. Men de ble ganske gamle. Ja, Adam og Eva ble vel oppimot 900 år. Eller om de ble 930 år, Adam. 930 år. Så de ble gamle, tross alt. Men hadde de spist av livets tre, vet du, så hadde jo Adam og Eva levd ennå. Det hadde blitt noe helt annet. Døden hadde jo ikke fått tak på de, hvis de hadde fortsatt å spise av livets tre. Så når vi kom til himmelen en gang, gjennom Jesus Kristus, troen på han, så skal vi fortsatt spise av livets tre for å være evig. Vi får ikke noen store fullmakter, kan du si, av Gud Jehova. I forhold til Adam og Eva fikk. De måtte spise av livets tre i Edens hage. Og livsens tre er i dag i himmelen, i paradis. Og der må vi spise fortsatt av livets tre når vi kommer opp dit en gang. Når vi kommer så langt. Ja. Og det står til meg i slutten av Bibelen at hvis du blir dårlig eller syk, så kan du spise et ekstra blad av livets tre, livsens tre, og drikke av livets vann, og da blir du helt frisk. Så vi blir ikke, vi blir ikke lagt av jern, vi får kjøtt, og det må vi passe på, det kjøttet vårt som vi får i himmelen, herlighetslegeme. Det er viktige ting, dette her. Ja da, sønner og døtre kom jo, og de er i himmelen i dag, mange av de. Men de kom altså en del ned på jorda og krysset seg med menneskenes barn, står det. Og så fikk de barn. Og de avkommet ser du den dag i dag. En del av de, i stemsett, vil jeg påstå. Og det er enkelte som er litt annerledes enn urbefolkningen, kan du si. Vi er veldig forskjellige egentlig her nede. Og vi har også vært veldig forskjellige i tida som ligger bak oss. Vi har vært veldig forskjellige, det kan vi jo lese. Du vet, du kan jo lese om neandertalere da. Var de mennesker? Ja, de var nok det. De var mennesker. De var mennesker, men de hadde jo ikke den forstanden som mange har i dag. Ja. Og sånn er det også i dag. Det er veldig forskjell på IQ-en hos folk. Noen har IQ på 60, det har jo vitenskapen sett, og noen har en IQ på 140. Veldig stor forskjell. Og det er ikke for ingenting at mange av de skarpeste folka som har høyest IQ, de er i departementene og er byrådsjef og ordfører og alt du kan tenke deg. De er skarpe.
Så de har nok mye av disse sønner og døtre som var den gangen. De har nok mye av det i seg. Nye tanker. Nye tanker. Men det er helt sikkert sånn det er. Vi er veldig ulike, egentlig. Vi er veldig ulike. Det kommer helt an på genene våre, rett og slett. Ja da, nå går vi videre. Og da møter vi Kain og Abel. Det var de første som ble født etter syndefallet. Men vi har ingen navn på de som var født før syndefallet. Så vidt jeg vet. Men Kain og Abel kjenner vi alle. Adam og Eva fikk to sønner, Kain og Abel. Kain dyrket jorden, og Abel ble gjeter. En gang offret de begge til Herren. Kain offret av grøden på jorden, og Abel offret av de beste lammene i saueflokken. Gud så vennlig til Abel og hans offer, men han så ikke vennlig til Kain og hans offer. Da ble Kain harm og gikk og så ned for seg. Gud sa til ham, hvorfor er du harm? Er det ikke så at dersom du har gått i sinne, da kan du fritt se opp? Men har du ikke gått i sinne, da ligger synden på lur ved døren, og den har lyst på deg, men du skal være herre over den. Likevel slo Kain sin bror ihjel en gang de var sammen ute. Da sa Gud til Kain, hvor er Abel, din bror? Kain svarte, jeg vet ikke. Skal jeg passe på min bror? Gud sa, din brors blod roper til meg fra jorden. Derfor skal du være hjemløs og fredløs. Så måtte Kain bort, og han bodde øst for Eden. Etterkommerne hans var oppfinnsomme og hendige. De spilte på harpe og fløyte og smidde våpen, men de gjorde også det som var ondt i Herrens øyne. Det står i 1. Mosebok 4. Ja, der forsvant Abel. Der forsvant Abel. Det var ikke mye vi fikk greie på han, du. Men han var en Guds mann. Og legg merke til de offre han hadde, for det at Gud, Jehova, må ha et offer for å bli gjort. Faktisk. Og offre som Abel kom med, de var altså en av de beste lammene i saueflokken. En av de beste lammene i saueflokken. Her ser du de første dyra. Her ble de omtalt. De hadde saueflokker. Og Gud så vennlig til Abel og hans offer. Men han så ikke vennlig til Kain og hans offer. Og det kom nok mye av det at Kain, han ga offre i form av korn, eller en blomst, eller hva som helst. Men Gud likte ikke akkurat det, men et lam var noe som Gud likte. Og hvis du da går fremover og ser sønnen Jesus Kristus, som Gud Jehova skapte, eller fødte, er riktig å si, han ble født, så var Jesus et nytt lam. Ja, et nytt lam. Som ble offret. Jesus ble et nytt lam som ble offret på korset. Og gjennom de offre der, så er Gud Jehova ble gjort for oss som tar imot frelse gjennom de offre og døper oss etterpå. Så disse her, de henger veldig nøye sammen. Og du ser også disse fine synagogene og templer, vet du, som ble bygd på Salomos tid. Så har du Zerubabels tempel, og så har du Salomo.
så har du Herodes tempel. Der offret de. Der offret de. Spesielt lam, helt sikkert. Men også okser og hva som helst av dyr. Og det var offeren til Jehovas ære, kan du si. For at vi skulle gå fri og komme til hans himmel. Gud har alltid ønsket seg et offer, merkelig nok. Men han ble jo lei av disse dyreoffere etter hvert, kan vi lese. For det at menneskene ble jo akkurat det samme etterpå. Det var ikke noe forskjell på menneskene. Men så kom jo Jesus da, sønnen selv. Og da ble det forandring. For der trengte du ikke å offre noe mer etterpå. Jesus Kristus offret seg en gang for alle. Og det har jo vi som lever i dag, 2000 år etterpå, gleder fremdeles. Ja da. Nå er vi kommet ganske godt i gang med Bibelen. Dette her er jo fra Bibelen, men det er mer i store overskrifter, da, kan du si. For at skulle jeg lese i den Bibelen, så ville vi aldri bli ferdig. Men gjennom her, så har du overskriftene. Så nå går vi videre til den store vannflommen. Etter Abels død fikk Adam og Eva en sønn som de kalte Sett. Og Sett og hans etterkommere var gudfryktige. Det er litt viktig å vite. Etterkommeren til Kain, de var ikke gudfryktige i utgangspunktet. Nei, de gjorde mye ondt i Herrens øyne. Men Sett, han var gudfryktig, og også etterkommerne. Og det er litt et tankekors. Legg merke til familiene som har vært kristne. De går i arv mye av disse familiene. De kristne familiene går i arv. Nå sier jeg ikke det at alt går automatisk, men det virker som at det er enkelte kristne som er mer vennlig til de kristne budskapet enn andre. Og det sier Bibelen er utvalgt fra tidens morgen, står det. De er utvalgt til å være brud til Jesus Kristus. Intet mindre. Intet mindre. Etter Abels død fikk Adam og Eva en sønn som de kalte Sett. Sett og hans etterkommere var gudfryktige. En av dem var Noah. Menneskene økte i tall, og Setts etterkommere kom sammen med Kains etterkommere og tok døtrene deres slekte. Dermed ble ondskapen stor. Bare Noah fant nåde for Herren. Gud sa til Noah, gjør deg en ark med mange rom og tett den med bek. For jeg vil la en flom komme og ødelegge alt som lever på jorden. Noah bygde arken og gikk inn i den sammen med sin hustru og sine tre sønner, Sem, Kam og Jafet, og deres hustruer, og et par av alle slags dyr som ikke kan leve i vannet. Så lot Gud det regne i 40 dager og 40 netter, og vannflommen veltet over jorden, og vannet steg over alle høye fjell. Alt levde på jorden. Omkom. Bare Noah og de som var med ham i arken ble i livet. Ja, her strides de lærde, rett og slett. Og jeg har jo litt kunnskap om Bibelen selv, da. Og det er klart, hvis dette vannet som ble til på 40 dager, hvis det steg over alle verdens fjell, så må de opp i 9 kilometer høyde, og der er det is. Der er det is. Der er det kaldt. Der er det ikke oksygen. Nesten ikke, i hvert fall. Men kan vel si at det ikke er oksygen, da. Så alt hadde jo omkommet gjennom isen og mangel på oksygen. Og dette her at alle verdens dyr var med i denne arken, det er jo ikke heller troverdig og det ene med det andre.
Men altså, når det står i Bibelen, så må vi lese hva som står. Vi må lese hva som står egentlig da. Så må vi huske på Augustin. Fasthet i det sentrale, frihet i det perifere, og kjærlighet i alt. Men denne flommen, den var over Midtøsten. Og det var det hele. Den stranda jo ikke så langt unna der arken ble bygd, egentlig. Arken ble bygd i Irak, og så stranda den i Tyrkia. Det er jo rett på den andre siden av Middelhavet, da. Det er jo ikke mange miler, egentlig. Men der kom nok en skikkelig flom i sin tid. Og det var jo en del dyr med i den arken, og noen mennesker ble drept og drukna, det er helt klart. Og arken, den fløyd og gjorde de den skulle, men det er ikke jorda rundt, altså, denne flommen var. For det levde jo mange mennesker etterpå. Det står det jo i Bibelen også. Egentlig står det. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal bruke den her i Bibelen, for det tar jo veldig lang tid. Da. Men det står, menneskene var på jorden. Og siden også står det, etter flommen, og siden også. Ja. Så det er helt klart at det var ikke alle menneskene som drukna. Men de som var i Midtøsten, rundt denne arken, de drukna. Jeg husker når jeg var barn. Det vil si, ja, det var nok. Men jeg underviste også på søndagsskolen. Eller Lillyngre, som en kalte det. Det var ganske mange, faktisk. 20 stykker. Der var kona mi og med, og hun bakte søsterkage, husker jeg. Og på vedehuset her oppe. Vi holdt jo på i noen år. Og så sang vi. Gamle Noah bygde seg en ark, ikke på havet, men ute på, ikke ved havet, men ute på en mark. Gamle Noah bygde den så, og inn i arken kunne de gå. Så gjør vi sånn, ned kom regn i strømmer, kun 8 blir der frelst. Når du ser en regnbue, så husk Gud elsker deg. Ned kom regn i strømmer, kun 8 blir der frelst. Den sang vi, vet du, under å tenke på egentlig, og ille det var egentlig, under den vannflommen. Tenk på alle de som drukna da, og hvis du skal ta Bibelen helt bokstavlig da, så var det jo millioner som drukna der og da. Men de gjorde ikke det, altså. Det var noen som drukna rundt Midtøsten da. Men de fleste dyr og mennesker, de klatsa. Du vet, Bibelen snakker med overskrifter, og det står mye, mye der, for eksempel om at Sodoma og Gomorra skulle brenne evig, og han da der som var i malens buk, vet du, han skulle være der evig, står det. Jonah. Men han var jo bare tre dager, og Sodoma og Gomorra, der brenner det ikke nå. Neida, så en må ta dette her med fornuft i tillegg da.
Men det er litt viktig å lese hva Bibelen forteller. Ja. Men den kan umulig ikke romme alt en Bibel. Og det står jo til og med det at det Jesus sa, alt som han sa kunne jo ikke romme, hele verden kunne ikke romme det på en måte. Så det her må en ta som det, men i hvert fall, det var en veldig vannflom rundt Midtøsten i sin tid. Og det var en del mennesker da som døde. Altså Gud lot det regne i 40 dager og 40 netter, og vannflommen veltet over jorden, og vannet steg over alle høye fjell. Alt levende på jorden omkom, bare Noah og de som var med ham i arken ble i live. Gud glemte ikke Noah, vannet sank og arken ble stående på Araratfjellene. Da jorden var blitt tørr, gikk Noah og de som var med ham ut av arken, og Noah bygde et alter og offret et takkoffer til Herren. Gud sa, heretter skal sæd og høst, frost og hete, sommer og vinter, dag og natt aldri holde opp så lenge jorden står. Og Gud velsignet Noah og sønnen hans og sa, jeg gjør en pakt med dere, og deres ett og regnbuen i skyen skal være et tegn på pakten mellom meg og dere og alt som lever på jorden. Det står i 1. Mosebok 6:10. Og vi kan lese også om Babels tårn i 1. Mosebok 11, vers 1-9. Ja, da er vi jo kommet til Israels stamfedre. Og da begynner vi på Israel, eller Kanans land, som det hette den gangen, eller Jødeland, gjerne. Og her bodde israelittene, eller jødene. De stammer fra Sem, og fedrene deres vandret inn til Kanaan ca. 2000 år før Kristi fødsel. Du vet, bare de få opplysningene der, de er gull verd. Ja. I Vest-Asia, ved Middelhavet, ligger Jødeland eller Kanaan. Her bodde israelittene, eller jødene. Ja. Her har de med til og med israelittene i denne boka her. Du vet, selv i dag så sier de det at de israelske 12 stammene, de var jøder. Ja, vet du hva jeg gjør da? La oss dere av meg en gang. Jeg orker ikke høre på sånn falsk lære. Da stritter håret overalt. Neida, her er det snakk om Israels 12 stammer hele tiden. Jødeland, altså jødene, de kom til ved Jakobs 12 sønner, de. Ja, Jakobs 12 sønner. Og det kan vi lese i kongeboka om. Ja. Det er ganske langt ute i, så begynner jødene å gjøre seg gjeldende her. Men først så skal vi gå gjennom masse ting, og da var det ingen jøder. Det er ikke om jødene vi leser nå. Nå er det om hebreerne, som de ble kalt. Eller israelittene, som de ble kalt etter hvert. Og de første kristne, nei, de første menneskene på jorda, de ble jo ikke kalt noe spesielt. Gjorde de det da? De ble kalt mennesker. Ja. De ble kalt mennesker, men etter hvert så kom jo disse ettene da, ikke sant? Du fikk jo Kains etten, og så fikk du Sets etten, og så fikk du Sem etten, Kam etten, og Jafet etten. Og gjennom Sem etten så leser vi jo senere at Judastamme, altså jødene, ble til sammen med Manasse-stammen og Efraim-stammen og Naftali-stammen og Dan-stammen. Tolv stammer til sammen. Ruben-stammen.
Veldig, veldig flott denne boka her. Her er det veldig klart og fint. Så her bodde israelittene etter hvert i Kanaans land. Ja, de stammer fra Sem, og fedrene deres vandret inn til Kanaan ca. 2000 år før Kristi fødsel. Ja, hvor kom de fra da? Ja, de kom fra Gosen i sin tid. Josef, vet du, i Gosen i Egypt. Vi kjenner jo den, og den historien kommer nok etter hvert her. Så stifter vi bekjennskap med Abraham og Isak og Jakob og de 12 sønnene som jeg snakker om. Da begynner jødene å gjøre seg gjeldende ut i kongeboka. Men jeg tror vi har gått igjennom veldig nøye nå de første bladene i Bibelen, kan du si. Og dette her ble jo undervist på folkeskolen i sin tid, tenk de. Det var pensum. Og så var det læreren som stod her da, så sier han, hvem var de første menneskene på jorda? Og så rakk vi og han da, vet du. Ja, Anders Helge. De var Adam og Eva. Hei, riktig, Anders. Det var godt sagt. Du vet, hvis du hadde spurt om dette her på skolen i dag, jeg tror ikke det er lov å spørre om det engang. Så hadde jo ingen visst dette her, vet du. Det er i hvert fall ikke så mange. Så sier læreren på 1950-tallet, ja, nå skal vi spørre klassen her, hvor mange mosebøker finnes det i Bibelen? Det er det vel ikke så mange som klarer vel. Så var det en som var der nede. Ja, Anders Helge! Du kan det, ja. Så rakker jeg opp Anders. 5 mosebøker! Det er ikke mange som kan det i dag. Da var det ikke bare meg som kunne svare på disse spørsmålene. Da. Men jeg bare tog det som et apropos da. Sånn har det blitt, sånn har det blitt. Det er ikke sånn det skal være. Vi skal ha den kristne læren i skoleverket. Det er blant barna, det er der de første viktige nyhetene settes fast. Og da er Bibelen nummer 1. Så kan alt andre komme som nummer 2, 3, 4 og 5. Men alt har sin bånd i Bibelen. Grunnmuren er Bibelen. Så bygger vi videre på den. Det gjør vi. Jeg takker Jehova og Jesus Kristus for den nåden det er å undervise i Bibelens lære. Takk at myndighetene har gjort det klart gjennom århundrer hvem dere to er. Men i de siste 10 årene så har det ikke vært mye undervisning. Men vi håper at de skal gjenta seg det som vi hadde tidligere. Og som jeg har sagt, skal vi videre fremtiden, så skal du se på fortiden. Og fortiden, den har vært 2000 år, eller i hvert fall 1000 år med Bibelen. Og da tror vi altså at vi skal ha 1000 år fremover igjen med Bibelen. Hvis sønnen Jesus Kristus drøyer med å rykke oss opp. Amen, amen, amen. Ja, det kommer jo stadig nye programmer nå fremover, og nå har vi jo påska 2024, og det passer jo veldig greit nå i påskedagene nå, stille og rolig, og undervise fra Guds ord.
Og med det så takker Anders Elgemyren for nå. Ha det godt.